over på Trine som skal sjefe musikken fremover I Petre Søndag. Hun har laget lista som heter Interrave og skriver I sommer var jeg på tur med fem flotte jenter og disse sangene tar meg tilbake på, til Interrail I Europa. Trine, hun har bestemt at vi skal ha oss Gaultier med Eyes Wide Open og så skal vi ha med franskmannen Mary 3 med Midnight City. Aller først I lista til Trine som sjefe musikken I Petre Søndag akkurat nå. Her Den svenska björnstammen med Vart jag mig I världen vänder. Vart jag mig I världen vänder står jag här med tomma händer Längtar efter något som kan rädda mig